Og så det noe som heter fasttelefon. For no, i vår generasjon så det et apparat som heter fasttelefon. Så det tror jeg Berit tilhenger av. Men de kan sikkert få. Har du fasttelefon? Du gæren klart jeg har fasttelefon? Ja, men bruker du den da? Nei. Men den står liksom ved siden av sofaen, og det på en måte en liten... Den på, du har et telefonbord? Ja, selvfølgelig har du det. Ja, selvfølgelig har du det. Og så har du en liten blomstervasse med friske blomster ved siden av, så står telefonen der. Ja, ja, jeg skjønner. Har du sånn der liten sånn med telefonnummer i, som du kan ta den saken dytt ned? Ned, og så slår den seg opp. Det har jeg! Selvfølgelig har du det. Selvfølgelig, når du skal gi et etternavn på L, så drar du ned, og så... Ja, jeg har det. Ja. Tenk så mye man har lekt med det som barn. Ja. At du trykker på den, så spretter den opp. Det er kjempegøy. Men jeg tenker at du kommer nok dette til å få... Dette vet ikke dagens... Altså, tenk hva de har gått glipp av. Vet du, også kan du til og med legge noe gøy oppå der, og så trykker du på, og så spretter den opp, så skyter du den opp. Ja, det er kjempegøy! Drev dere med de, vi på Kjelsås, vi trimmet de der. Hvis du dro til den fjern litt inne der, så når den kom opp, så var det bjong! Så fikk du den superferta, da. Det var helt perfekt.